I dette kapitlet her så skal vi begynne å jobbe med hvordan vi legger til et nytt produkt. Og for å gjøre det så går du til produkter, og deretter til legg til produkt. Da kommer du til denne siden her. Og nå skal vi begynne å fylle ut informasjon sånn at vi legger til et nytt produkt i våres butikk. Og produktet vi skal lage, det heter Canon EOS 5D Mark 3. Ok, det er titel. Og så skal vi legge til en lang beskrivelse her. Og den har jeg allerede funnet, så den tar jeg kopi av. Sånn. Og så må vi plassere den i en produktkategori. Og ingen av disse kategoriene her passer for øyeblikket, så vi skal lage en ny produktkategori. Og den kaller vi da for speilrefleks. Ok, og så trykker vi legg til ny produktkategori. Sånn. Hvis vi hadde lyst til å lage en produktkategori som var innunder denne her, så kunne vi gjort det. Jeg kunne også gjort sånn som dette her. Kamera. Ok, nå har vi to kategorier. De er nå feilorganisert. For å organisere de bedre, så kan jeg lagre kladd. Sånn. Nå har jeg en kopi av dette her. Og så kan jeg gå til kategorier her. Og så kan jeg finne, skal vi se, kameraet her. Så vil jeg at speilrefleks skal komme inn under kamera. Sånn. Nå er speilrefleks sin forelder, det er kamera. Oppdater. Så går jeg tilbake til produkter. Trykker på dette produktet og trykker rediger. Og så ser du her at de er plassert på en veldig grei måte. Ok? Produktstikkord. Veldig lurt å bruke dette her, for det øker sjansen for at de som søker etter dine produkter på Google, finner de. Så her kan du legge til en 3-4 forskjellige relevante produktstikkord. Kamera, Canon, EOS og speilrefleks. Legg til, sånn som det. Og så kan vi legge til produktdata. Ok? Så nå har vi en titel, vi har en lang beskrivelse, vi har plassert i en kategori, vi har logget til produktstikkord, og her er bilder. Det skal vi jobbe med i en senere video, så det bryr vi oss ikke med enda. Og så beveger vi oss her til produktdata. Her har du generelt lager om dette produktet her, frakt om dette produktet her, lenkede produkter, attributter og avansert. Det er all informasjon som du kan legge til om dette produktet her. VE, det blir en slags sånn produktkode. Ok? Og det kan være hva som helst, eller et varenummer om du vil. Jeg velger dette her. Ordinær pris, 23.995. Salgspris. Hvis jeg har lyst til å sette denne på salg, så kunne jeg gjort det. Og la oss si at den akkurat for øyeblikket er på salg. Og så trykker jeg publiser. Og da trykker jeg her på vis produkt. Og her ser du, yes, produktet vårt ser sånn som dette ut for øyeblikket. Det mangler et bilde. Det har en produktbeskrivelse her. En lang produktbeskrivelse. Ingen anmeldelser. Førpris, nåpris, ok? Og det vi mangler her, det er en kort beskrivelse av produktet, den informasjonen som pleier å bli plassert her. Så hvordan legger vi til det? Da går vi hertil, ruller litt nedover, og her har du kort beskrivelse som du ser. Sånn. Og så trykker vi oppdater. Så går jeg til produktet. Laster denne siden inn på nytt, og her ser du, kort beskrivelse havner her. Men vanlig beskrivelsen, den som vi plasserte her, den havner her. Og da er vi klar til å fortsette i neste video. Vi ses der.